Da Nils Erve, Geir Uno, Åge og Salg og Gjert og Cecilie og Jon Petter. Og neste uke så har vi Pål, Eli, Trond, Erik. Sent til, tenker jeg. Her er jo liste over foreløpig sånn der... Den har du, men du, foreløpig treninger. Så vi tar vare på de arka pent der er ute nå. Sånn. Så tar jeg den i bilen. Vi har enorm respekt for de bøndene som har vært så flinke og snille og er villige til å også låne ut terreng til oss. Så her er det ikke snakk om å gå på noe høssodd eller forstyrre noen geiter eller ender som er løse. Yes, skal du si noen om hvor vi er igjen? Nord. Vår skilte der. Ja. Enden av Tveitegata. Vi er i grunn på starten av terrenget på Skalberg. Vi startet helt sørpå der, men i området er rimelig belastet, så det er ikke noe greit å gå det, men vi kan gå der, helt bort til Kollen der. Vi kan ta inntil jernbanen også. Men vi, det er jernbanen, og så er det veien, det ligger såpass tett at det, sier vi, det går vi vel utgangspunktet ikke på. Så vi kan gå fra Tapia helt bort til Riksvei 303, da vi går opp, startet her på Kollane, de skjæra ute på jordet der. Og så går vi nordover, det er Tveiten, det der er sånn, oppå en der, så da er kongen, det er slottet. Slottet er mye brukt, og så går vi nordover der. Jeg bor oppe i den Kollen bak det gule huset der, for de som ikke vet det, det vet alle. Så jeg vil si spesielt området nord. Går, går du 500 meter nordover, derifra kommer Cecilie. Der kan vi gå. Oppover henne traséen her kan vi gå og trene. Ja. Også, det går en vei ifra Tveiten og slottet over den skaufeltet der og kommer ned ved Bjørn Lund. Men der skal vi kjøre, så der kan jeg peke. Hvor har vi det vi prøver å kjøre? Og det her er en sentral plass. Det er Hågan, den skaven vi kjører gjennom nå. Nordover her har vi Løkane. Det er Løken. Fy fader for noen terreng, Gjert. Og nord, helt nord der, så ser vi Sandefjord. Da kan vi ikke gå lenger. Da må vi stoppe. Da må vi stoppe. Det siste gule jeg gjorde, ja. Men vi stopper før det. Det er Vittersjøbekken, det ser den der grønne randa det går midt i der. Det er Vittersjøbekken som kommer fra Kjønna. Det må jo være glimrende forhold for sand og bo inn i der. Ja, og så har du bekken som går der. Ja. En der ting ser dere høyspentlinja. Det er delet mellom de to terrengene. Det er å gå på Kollane nordover. Nord, den går rett nord-syd. Ja. Og så er det verdt å merke seg ved den gården der borte, hvis du sier den der krullen, den der svære, kanskje det er eik eller et eller annet, der er det geiter. Ja. Det må vi få med i notatet her. Det må jeg se og spørre om. De var jo så greie at hvis vi trenet og det var noen problemer, så tok de inn geitene. Det var ikke noe problem for dem det. Så de er veldig, veldig medgjørlige og positive til det vi driver med. Det er David Martinsen, og så var det Therese Linje med Martinsen, hette de folka. Det er jo fantastisk at de gjør det. Dritbra. Og du så jo da vi passerte med veien hvor vi sa at vi kanskje skulle ro bikkjene ditt, så er det jo fantastisk sydover her også. Ja, ja. Inni der sånn har vi et stort hi som ligger i Bjørnavloa. Og der har vi også en hule som heter Soldathula, som det er fra krigen i 1790 som det overvintret eller bodde noen soldater, svenske soldater her sånn. Det blir ikke fort ferdig med gjennomgangen her. Det er bra, Gjert. Historietime. Bra, Gjert. Det er flere i deg, Gjert. Det er ikke bare... Ja, det er masse. Du har noen tanker om hvor vi setter ut fasaden. Det, det er ganske stort det som er oppe. Jeg har ingen like... Det er lengre enn over dere nå da, når dere begynner å få hår på brøstet. Gjert,
si litt om han hesteeieren er litt nord. Ja, dit kommer vi. Dit tenkte jeg vi skulle kjøre. Ja, for at det er... Jeg tenker at rundt området her så er det stadig verdt på sauner. Ja, hvis ikke det 1000. Og Bjørn så her, har et par 1000 mål selv. Også når det gjelder parkering, så vi sjekker ut med Bjørn etter hvert. Men her er det plass til kanskje 10, 12, 13 biler der. Er det Bjørn sin? Ja, det er Bjørn sin stasjon. Der borte, hvor jeg ser den smekkere loven, holdt jeg til det. Ja, det. Siden vi har historietimen, så er det der bergen er Kjerkeberget. Og teorien til organist Kjell Håkestad er at Istekjerka, som ingen vet hva er enn det, lå på det jordet rett bak her sånn. Det er en teori, og han har sett jordsmonn, og har ikke stoppet vi. Der sånn, og hun har vi ikke snakket med. Den kollen som du ser der borte, med det hogsfeltet som er grodd igjen. Ja. Hvis, når vi stoppet opp i bakken der og så på parkering, så er det er 100 meter, 200 meter opp til venstre der. Og så ser vi jo det går bekker igjennom nesten hele terrenget, etter jeg kan se. Ja, det er løken. Her har det egentlig vært en del fasan i kantene her. Ja, ville fasaner. Ja. Ja, så flott. De biter.